denne broren til denne, som søstra til denne. Henger du med? I 2007 utga jeg mitt første album med kun egne låter, Sonata Mix Dwarf Cosmos. Det var en stor og skummel ting å gjøre. I løpet av den høsten, etter at plata hadde kommet ut, så fikk jeg et brev i posten fra Kentucky. Det var Will Oldham, aka Bonnie Prince Billy, som kunne fortelle at han hadde hørt på plata, at han likte den veldig godt, og sånne der fine ting som jeg ble veldig glad for. Den første gangen jeg hørte han gjøre en av låtene fra den plata her, var på Rockefeller i 2008. Jeg sto opp på galleriet og må innrømme at jeg ble ganske svimmel av å plutselig høre at han gjorde en av mine låter. Siden det så har vi både spilt sammen, mine låter, hans låter, andres låter. Jeg har gjort support for han på diverse turnéer i Skandinavia, Europa, og vi har også gjort ting sammen i USA. Det har vært en utrolig fin ting, som jeg setter utrolig stor pris på. I 2017 så fikk jeg plutselig en tekstmelding fra Will, hvor han sa «Hope you like it». Den kom ganske ut av det blå, og jeg skjønte ikke hva det var han snakket om. Men da var det altså den her han snakket om. Det er en coverplate i sin helhet av mitt album Sonata Mix Dwarf Cosmos. Og nå kan jeg fortelle at Andreas på platebutikken Big Dipper i Oslo har vært en sterk pådriver til å få denne vinylutgaven i havn. Og nå er den her. Det er blitt en dobbeltvinyl i GATEFOLD med firesiders innstikk. Det er originale bilder og materiale av Kim Hjortøy, satt sammen av Jenny Berge Myhre. Det er 140 grams vinyl, 45 rpm, gjort i 200 eksemplarer. 200 eksemplarer, jeg gjentar, 200 eksemplarer. Det er ikke mange, og mest sannsynlig vil jo denne aldri være i trykk igjen, og i hvert fall ikke i denne utgaven. Løp og kjøp, eventuelt løp og trykk på telefonen, maskinen, whatever du bruker til å utføre transaksjonen. God lytting.